Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi skal åpne månedens Love with Food-eske. Alt av nettsider og sånt til Love with Food er linket under. Dette er en boks med litt sånn snacks og sånne ting. Men for hver boks du får, så betaler du da for to måltider til en familie i USA som trenger det. Og det er det beste med hele den boksen her. Yep. Det neste beste er det som er oppi. Og den her er packed. Oh no! Først er det et sånt kort som ikke består noe spesielt. Kul å se på den her, da. Ok. Ok, jeg begynner med den her. Det er... Creme de pyroline. Creamed filled wafers. Altså, det er sånn... Her, det er sånn der som du får på restaurant og sånn, så får du som regel sånn der... Kjeks opp i isen. Det er sånn her. Men det er sjokolade inni! Is. Kul å spise. Så har vi fått to pakker med den her. Det er en vanilla bean organic coconut cookie og dark cacao organic coconut cookie. Og det er fra Emmys Organics. Så det er da to, en vanilje og en sjokoladekake. Altså den, den med mørk sjokolade kan du ta med deg til Petter. Ja. Neste har vi også fått to av. Det her er All Natural Door Country Kettle Chips. Original potato chips. Kult. Som jeg bare regner med da er i noe saltsmak eller noe sånt nå. It looks good! Så har vi fått en pose med naturlige glutenfri quinoa og cocoa chips. Så det her er quinoa og sjokoladekakis. Ok. Kjennes godt ut. Jeg tok det største jeg fant. Og det er den esken her. Og det er Smart Crackers Organic Veggie Puzzle Shapes. Kult. Men det er Maple Carrot Crisp. Sikkert kjempegod i en dipp eller... Jeg tror vi skal spare dem her og prøve å lage en dipp eller en guacamole eller noe. Så ja. Har vi til det. Kanskje vi kan lage en video på tre forskjellige dipper og så kan vi bruke den her. Ja. Ok, dette her er Truvia. Kalorifri sånn sweetener, altså sånn... Det er sikkert sånn som du kan ha i te, og det er sånn suketter da. Bare at det er fra stevia, så det er jo da ikke noen kalorier i det. Så har vi en Thinables. Det der mener jeg at vi har fått noe før. Jeg mener jeg i hvert fall har hørt navnet før. Ja. Det her er da Cinnamon Swirl. Det er ikke noe jeg kommer til å ha veldig stor glede av, tror jeg. Men det er da, skal vi se. Seks. Det ser jo sånn ut, og det kjennes sånn ut også. Jeg tror det er kjeks. Kjeks med kanelsmak, blant andre ord. Så har vi fått to pakker med Dave's Sweet Tooth Peanut Butter Crunch. Åh! Og det her er da nei. Dave's Sweet Tooth Milk Chocolate. Så to forskjellige smaker. Spennende, spennende. En pose med vegan granola. Oi, kult. Det er litt kult, men altså, det er jo ikke akkurat veldig mye i den pakka her. Nei, men jeg tror hvis vi hadde tatt litt grann yoghurt hver, og så hatt ja. Delt den her, så hadde jo det funket. Det hadde funket. Nå har vi lyst på det til frokost. Nå kjøper yoghurt. Så har vi fått tre sånne små sjokoladekarameller-ting. Som bare er sånn, de pleier gjerne å ha noen sånne små ting ekstra som ligger oppi her. Så har vi Honey Stinger Kids Organic Waffle Chocolate. Kult, så en kjeks da. Ja, som virker veldig knust. Vi har også den her, Dietary Supplement, Daily Good Greens, Chocolate Blend, Whole Food Powder. Yep. Og den skal bare blandes med vann, eller blandes inn i smoothies, supper, eller bare i yoghurt eller noe sånt. Men hvis det er sjokolade, så vet jeg ikke om jeg ville tatt i suppe, kanskje. Men i en smoothie, sikkert veldig godt. Vi har fått en sånn pose her med noen greier oppi som jeg ikke helt vet hva er. Men det er ginger chews. Men vi har fått liksom et helt, en sånn, holdt jeg på å si, et ark med informasjon om det. Kult. Og så er det en pose med noe sånn pulver av noe slag, men jeg vet ikke hva det er til. Det ser som en drikke. Ja, det ser som du skal blande, ja det står jo bak her, ja du skal blande det med vann, eller varmt vann. Kult. Men så har du da også tre sukkertøy da, i dette ginger-grenet. Ginger sukkertøy, eller ingefær sukkertøy. Litt skeptisk. Det siste som er i boksen er Truvia Nektar Stevia Sweetener Blend with Honey. Og det er da
en sånn pose-ting med en flytende sånn sweetener-ting. Oi, som da er stevia det også. Så veldig spennende. Vi har jo litt sånn, vi er jo litt sånn på te-toget. Altså, vi drikker litt te da nå, så det er litt kaldt ut og sånn. Så da kan vi prøve ut sånne ting som det her. Det var månedens Love with Food. Som sagt, så linker vi alt om nettsider under her. Gå og sjekk det ut hvis dere har lyst på en Love with Food. Eske, ikke bare Love with Food. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Ha det.